Yes, da er torsdag morgen. Jeg og Gikvisk har tatt turen til Storsjøen. Her er Storsjøen. Så nå skal vi ut og se om vi kan jigge litt, eller jeg tror kanskje ikke vi skal kaste litt noen bobler, men jeg skal jigge. Men han skal, så vi får se hva han biter på, om det er noe bor eller noe gjedde. Vi håper på litt fisk i dag, men det er tidlig, så vi får se. Følg med! Der har vi dagens første fisk! Vi er spent! Moro, nå det biter! Ja, ja, ja! Vi er spent på det her! Åh, fin abbor! Nydelig! Ja, ja, ja! Vakker, altså! Se den nydelige abboren, hæ? 35 centimeter, halv kilo sommer, årets første. Nydelig! Her har vi en til. Hva er det? Håben. Vi håper det er Håbor. Nei, det er Gjedde. Åh, se på den! Hehehe! Ligger den der. Nydelig! Der har vi den fisken. Gjedda, 2,5 kilo. Den får leve. Der. Åh, Kato sin første! Årets første jiggeabbor! Ja, ja, ja! Nydelig! Se på den! Nydelig fisk! Hæ? Vakker abbor, altså. Vakkert storsjøeksemplar. Bye, bye! Der er vi inn! Jeg tar den oppi her. Og større, men nydelig! Ja, ja, ja! Nydelig fisk! Herlig!